Altså, jeg må bare fortelle om verdens mest dusteste ADHD-oppførsel som jeg hadde i går, og som er veldig typisk meg. Men som jeg tok meg selv i å gjøre, fordi jeg satt og snakket med Mathilde samtidig, og da satt vi og lo litt av det. Jeg drev og rydda litt og sånn på rommet i går, og så tenkte jeg at ok, men da går jeg og så rydder jeg nattbordskuffen min. I nattbordskuffen min så har det blitt en slags, det er liksom stolen hvor du slenger klærne, som ikke er rene, men heller ikke er skitne. Nattbordskuffen min er sånn type ting, bare for ting jeg har. Greier, jeg har mye småtter og dritt. Så når jeg åpner nattbordskuffen og finner en bunke med masse bilder, som jeg tidligere har bestilt gjennom sånn goodies på Telenor, så tenkte jeg sånn, åh, disse har jeg lyst til å henge opp. Og så gikk jeg i stua for å prøve å finne teip, fordi jeg har en sånn dobbeltsidig teip som bruker du for å henge opp bilder. Fant ikke den teipen, gikk på kjøkkenet, gikk og lette overalt, fant ikke den teipen. Og så når jeg kommer inn på rommet igjen, så går jeg inn på Telenor-appen, fordi nå har jeg lyst til å bestille flere bilder, men så kom jeg på at, har ikke jeg egentlig hatt mobilen min i ett år? Jo, da har jeg, da kan jeg jo swappe til en ny telefon. Og så prøvde jeg å finne ut av når jeg kjøpte telefonen min, og så brukte jeg kanskje en halvtime på å prøve å finne ut av det inne på telefonen, og så fant jeg ut at jeg må jo sjekke det på Mac-en. Og så fant jeg ut at det er eksakt ett år siden jeg kjøpte min forrige telefon, og da kunne jeg jo kjøpe meg en ny telefon. Yes, jeg kunne swappe til en ny. Men så skjønte jeg ikke hvordan det fungerte, så da gikk jeg inn på Goodies igjen, fordi jeg skulle bestille disse bildene her. Men i utgangspunktet så skulle jeg rydde nattbordskuffen. Og sånn som det er livet mitt hver eneste dag. Jeg begynner på en ting, og så begynner jeg på en ny ting, og så begynner jeg på en enda ny ting. Og så når jeg legger meg, så har jeg ikke fullført noen av oppgavene som jeg startet på utgangspunktet. Forresten, jeg har på meg en genser som er veldig fin. Kjæresten min har laget en genser til meg på en eller annen slags nettside med bare bilder av meg. Forskjellige farger. Yes! Men videoen, eller? I dag så skal vi snakke om deres flaueste, eller pinligste, eller mest gærne mensenhistorier. Vi skal snakke om deres mensenhistorier, og deres første mensen. Og jeg gleder meg, så vi kan egentlig bare rulle i gang. Og jeg glemte. Ja! En kommentar på den forrige videoen min, hvor det var en som skrev at jeg egentlig håpet på å være med på Skal vi danse, at det er derfor jeg startet videoene mine med sang og lek. Jeg tror jeg aldri hadde takket ja til Skal vi danse. Selvfølgelig hadde det vært en ære å bli spurt, men det presset der, det jeg hadde aldri klart det. Let's go! Denne tror jeg har lest før, men her er den som skriver, jeg lagde Japan i senga til venninna mi. Klemt. Japanske flagget? Japanske flagget? Hvor ligger man trykken? På A-en eller japanske? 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 Satt meg på fanget til en gutt med hvit bukse. Da jeg reiste meg opp, og så jeg at det var en stor rød blodflekk akkurat der hvor jeg hadde sittet. Han var helt chill med det da. Å herregud, jeg hadde blitt... flau. Ikke fordi at jeg sølte blod, men fordi at jeg på en måte lot det gå ut over noen andre, at jeg hadde mensen, på en måte, eller sånn, hvis du skjønner mener. Men det er jo dritbra at han tok det super chill. Fy faen, den gensen er helt jævla gå med. Den puster ikke i det hele tatt. Åh, jeg er så svett. Blødde igjennom når jeg var i Bø Sommerland. Så du blødde igjennom når du liksom badet. Fordi at jeg tror hvis jeg skulle blødde igjennom mest det, så skulle jeg helst ønske at det var på en annen svømmegreie eller et eller annet. Fordi det synes jo ikke så mye vann. Jeg fødte ut Oben da jeg skulle bæsje. Har vi ikke alle gjort det? Første gangen jeg fikk mensen, jeg turte ikke si det til mamma. Jeg visste ikke forskjellen på bind og truseinnlegg, så jeg stjelte noen truseinnlegg. Jeg og pappa reiste til besteforeldrene mine, hvor jeg blør igjennom natta. Senga er full av blod, og bestemor sier ja, noen får det, og andre mister det. Jeg vet ikke om jeg skulle ledd eller grått. Det er jo liksom trist, men samtidig fint. Det er jo på en måte, det er liksom sånn evolusjonen er. Noen får det, noen mister det. Noen blir født, noen dør. For en søt bestemor den er da. Men forresten så er det en serie som jeg vet at det er mange som har tipset meg om, som heter Jeg heter Anne, som går på Netflix, som er så bra. Jeg har fått kjæresten min med på å se den serien. Det skal liksom være sent på 1800-tallet. Og jeg elsker den serien, og nå har jeg kommet til en episode hvor hun får mensen, hun jenta, og hun får helt pack. Men jeg anbefaler dere virkelig å se den serien. Den har 3 eller 4 sesonger, har fått dritbra rating på IMDb. Jeg vet at jeg skjærer ut helt her nå, men jeg kom på denne episoden med at hun får mensen, og hun er 13 år, og hun synes det er verdens undergang at hun blir voksen kvinne, og hun tørner helt da. Og så begynte jeg å tenke på dere, og er det sånn for dere også, at det er liksom det er verdens undergang å få mensen, og det er sånn, å nei, nå får jeg så mye ansvar, og nå får jeg sånn, nei, man er fremdeles
13 år, bare at du har mensen på en måte. Selvfølgelig har det noe med at du begynner å bli voksen å gjøre, men du får ikke noe mer ansvar fordi du har mensen. Men jeg skjønner at det kan være litt skummelt, men hun freaket ut helt. Så ble jeg bare sånn, åh, er det sånn for dere altså? Åh, de fleste her går igjen også, om at man blør igjennom at det er kleint. Åh, jeg kan forstå at det er kleint, og jeg bare tenker, det her er jo et så stort problem. Hvorfor finnes det ikke et slags middel som man bare kan slenge på, som bare fjerner blod? Det hørtes veldig feil ut. Sånn fjerne mensenblod da. Som du bare kan ta på buksa, så bare feiner du ut, eller et eller annet. Ja, vi må bare bli flinkere på å alltid ha med oss bindende jenter. Men jeg også, som er snart 28 år, og jeg er veldig selvsikker på hvem jeg er, jeg også hadde syntes at det hadde vært litt flaut å blødde gjennom på en offentlig plass, selvfølgelig. Men det er liksom ikke, det er ikke så mye å gjøre. Du får vel enten så får man dekke til seg, eller så får man bare være flinkere på å gå med bind, rett og slett. Eller papir da, for det er litt billigere kanskje å bruke opp det. Åh, altså jeg må ha noe å drikke. Jeg er så varm. Jeg er i overgangsalderen, jeg orker ikke det. Jeg var på vei til kjæresten min. Det var da det skjedde. Han klemte meg på rumpa, og faen fikk blod på hånda. Blant annet innimellom rumpaballene da. Det er vel også da sånne klemmer. Jeg blødde gjennom hos reguleringstannlegen. Det var ikke lite heller. Og jeg bare satt der, og tannlegen sa, ja, du kan gå nå. Jeg svarte ja da. Jeg reiste meg, og tannlegen utbrøt. Æsj, hva er det? Jeg hadde en diger flekk i rumpa, og jeg bare sa ha det, og løp bort. Den tannlegen visste noe garantert hva det var. Det er jo utrolig uprofesjonelt, da. Disse stolene som er ved tannlegen, de er jo ikke laget av stoff, det er skinn, så du kan jo fint wipe det bort, liksom. Kjæresten fingret meg når jeg hadde mensen, trenger jeg si noe mer. Men det er bare blod, liksom. Det er jo ikke noe sånn her, hvis man blør på armen, og så kommer man bort i det, så blir man sånn... Blødde gjennom i gymmen, det rant nedover beinet mitt, og jeg så det ikke først. Der har skjedd med meg også, at det har rent nedover låret. Og så først så bare sånn kiler det litt, så det er sånn på klør, sånn. Og så bare ser du ned, og så bare, oi da. Sykkeltur i 5. klasse med klassen, hvitt sete, reiste meg, og en gutt bak meg holdt på å besvime. Blødde på typen, han gikk på do og møtte broren min i gangen. Aldri ledd så mye. Oh my god. Jeg tryglet mamma om å ringe ambulansen, og så spydde jeg på grunn av smerte. Uff, da var det en dramatisk dag. Gikk til mamma og sa det, og hun ble så glad at hun hoppet og sprang av glede. Min datter er endelig på vei inn i voksenlivet. Var på do på en restaurant og mistet tampongen så den trillet ut til alle som vasket hendene. Ble plutselig veldig stille og klein stemning. Da hadde jeg bare blitt væren inne på den doen til jeg hadde hørt alle hadde gått, og så hadde jeg gått og hentet den tampongen. Neste år startet jeg på ny ungdomsskole. Jeg skulle møte den nye klassen og få omvisning på den nye skolen. Det var min andre gang. Med mensen. Jeg blødde gjennom foran den nye klassen på den nye skolen foran 600 elever. Men da er det garantert 300 av de elevene som har opplevd noe av det samme med mensen, tror jeg. Men hvorfor er det flaut? Hvorfor er det flaut å blø gjennom? Er det fordi at det er ikke snakket nok om dette med mensen? Det er som om man skal le av gutter som våkner med morrabrød. Haha, er du kåt eller ja? Det er jo ikke noe man kan noe for, det bare skjer. Sånn funker kroppen, liksom. Fordi det er jo det mest naturlige. Har aldri skjedd noe kleint med meg, som jeg er veldig glad for. Har alltid hatt med bind hvor som helst. Kanskje man skal ta tips fra hun her. Det er ikke dumt, altså. Blødde gjennom i 7. klasse på mitt eneste bind, pluss at jeg tisset meg skikkelig ut på skolen, spurte ingen om hjelp, så jeg gikk sånn hele dagen. Nei, det er ikke så bra. Ny kjæreste, hadde sex, jeg ridde, blod over hele kuken og magen hans, kleint. Men vi dusjet sammen, etterpå så gikk fint, men litt kleint. Få uker etter at jeg begynte å date kjæresten min også, så mensa jeg i senga hans. Og det var ganske flaut. Det verste var at jeg prøvde å covere det i flere dager. Jeg turte ikke å si noe, jeg syntes det var flaut. Det er så ondt. Jeg har en vifte her sånn, men jeg kan ikke ha på den. Hør nå. Åh, jeg må bare. Puppene mine er så svette. Det er så varmt. For nå går det her og bare, hva faen er det du driver med? Synes ikke noe med mensen er kleint, er helt normalt, liksom. Og det er helt sant. Doen til kjæresten tettet seg av tampongen min og fikk tilsendt et bilde av den noen dager etter. Åh, Gud. Man skal jo ikke kaste tamponger i do. Jeg er veldig dårlig på det. Jeg gjør det noen ganger. Det er ikke
ikke bra. Jeg fikk mensen for første gang, når jeg hadde sex for første gang også. Jeg fikk panikk. Hun satt og trøstet meg. Jeg var veldig fin, samtidig kleint. For var hun første videregående. Og det her er en sånn superfordel med å være et lesbisk forhold. Fordi får du mensen, så er det liksom ikke noe problem, fordi begge gjør det. Blødde gjennom to ganger i løpet av en natt, mens bare stefaren min var hjemme. Det der også synes jeg er så trist når liksom stefar eller pappa eller onkel eller bestefar, de er jo foreldre, eller de er jo en voksen person i din familie, som det egentlig ikke burde være flaut å si at man har mensen til. De har jo levd i såpass mange år at de vet at kvinner og jenter får mensen. Skulle skynde meg med å hente et bind, sklei og mista det foran klassen. Da hadde jeg smakket bare, ja, jeg er en blødende kvinne. Og så hadde jeg gått. Jeg hadde på meg en kjole, så rant det ned, så alle trodde jeg blødde fra kneet. Ja. Det er en fin undercover, det. Var midt i Oslo med familien for å feire at det var ferie. Fikk mensen når vi gikk i sentrum. Merket det ikke før jeg fikk kramper under middagen. Og sånn var det med meg og første gangen jeg fikk mensen. Jeg hadde ikke blødd gjennom så fælt, men jeg kjente at jeg fikk sånn varm, rar følelse, nesten litt sånn krampaktig følelse over tissen, og bare, hva er det her? Og så gikk jeg på do, og så bare, oi, blod i trusa. Opps, trodde mensen var over, hadde dirty talk med typen og ble kåt, kom en bloddam i sofaen. Det der tror jeg vi alle har kjent på, sånn, yes! Du tørker deg, bare ikke noe blod, og så er det bare lureri. Glemte å låse dodøra, så fatteren min så meg skifte bind. Ja, ja. Opps. Fikk mensen under tentamen, ble oppdaget av en venninne og fikk låne bukse av en lærer. Det er så hyggelig. Sånn er det skal være. Kvinner backer opp kvinner. Blødde gjennom i klasserommet. Han ved siden av meg trodde jeg hadde tisset. Ja, hvis du har rødt tiss og det ikke er mensen, da burde man oppsøke en lege. Han burde kanskje oppsøke en lege hvis han tror det er vanlig med rødt tiss. Satt meg på do, så i trusa og trodde jeg hadde bæsjet på meg. Sa til mamma at vi måtte til legen ASAP fordi det var noe galt. Vi så det var mensen og vi begynte å le. Trodde det var bæsj. Men noen ganger så er mensen faktisk mørkerødt. Litt brunt, og det er gammel mensen, som man kaller det. Tok med uhell ikke av plasten på tampongen fordi jeg hadde dårlig tid. Fikk den ikke ut igjen? Nei, for da har man jo ikke den tråden som man kan dra den ut igjen. Det er litt scary. Jeg har opplevd en gang at tampongen har blitt sittende fast, og da har jeg lagt meg ned på baderomsgulvet, funnet en pinsett. Den var veldig forsiktig. Og så liksom prøvde jeg å pirke den og dra den ut. Det gikk til slutt, men jeg var hysterisk i hvert fall et kvarter. Jeg skulle bare sjekke om jeg hadde fått svar fra Thais midt i en video. Hvorfor det? Og så ble jeg bare sittende her. Og så glemte jeg en sekund at jeg drev å filme video. Er det mulig? Dro til en fyr fra Tinder og våkna hos han med mensen, og han ba meg dra hjem når jeg sa det? Nei, i sånne gutter, fysj! Vil ikke ha noe med dere å gjøre. Det er så usexy når gutter oppfører seg sånn rundt mensen, når du er liksom i 20-årene, eller når du er, ja, 18 og oppover, når du er liksom voksen og vet det er vanlig med mensen, og det ikke er flaut lenger og sånn. Det er så usexy og utiltrekkende. Fysj av meg. Nei, men vet dere hva? Jeg tror vi avslutter videoen her. Gjerne legge inn en kommentar om dere ønsker flere deler av mensenhistorier. Jeg synes det er veldig morsomme, og noen er jo helt crazy. Så fortsett å dele. Sett pris på det. Gjerne gi videoen en tommel opp hvis du likte den, og abonner på kanalen min, så blir jeg superglad. Takk for at du så videoen. Så snakkes vi neste. Ha det!